Hvis vi skal unngå skader på tenna, så vil vi at byttet ligger lenger bort fra tenna. Og for å få til det, så må vi ofte korte inn byttet så det blir liggende rett ut her. Overkjeven er bredere enn underkjeven, så vi tar sånn cirka mål her. Og så legger vi til en centimeter på hver side, fordi kjeven tar litt plass. Og da ender vi stort sett opp på mellom 9,5 og 11,5 sted. Det her er Monty, han er 3 år. Begynte tilvenning med hvitt i fjor. Han syntes hvitt var kjempeteit. Så jeg gjorde på den måten at jeg satt fast byttet, og så leide jeg på tur med Grime. Eller rangerte med kapsulen. Så nå byttet bare lå der. Og dette gjorde jeg i flere uker, altså et par ganger i uka. Og så plutselig så var det helt greit. Og nå kan jeg holde på rillen. Nå kan jeg ri med bytt, jeg kan ri byttløst, altså uten problemer. Så nå skal vi bare se hvordan han reagerer på størrelsesforskjell. Nå prøver vi 10,5 og 11,5 her. Han er ganske så brei. Vi tar et sifromål her, legger til en centimeter på hver side. Så jeg har forløpig endt opp på 10,5. Kan hende han ender opp litt bredere etter hvert. Så nå står jeg foran hesten, og så gjør vi sånn. En trinse. Hvis du tar i den tøylen, så går byttet den veien. Tar du den, så går det den veien. For de begge to så går det oppover og bakover. For at dette skal ligge stille, så må den ligge stille her. Da må den ligge kant i kant her. Så utgangspunktet så legger vi byttet inn, og så skal det ikke kunne bevege seg noe særlig den veien. Men hesten skal fortsatt kunne lukke munnen. Den skal ikke kunne bevege seg sidelengs? Nei, ikke okay. Det helt opp. Dette er veldig lett å se når vi skal titte på hesten på. Det skal ligge stille. Så lar jeg hesten plassere det selv her. Da er det viktig at det ikke ligger ned mot hjørnetanna. Jeg vil helst også ha den et stykke fra første kinntann. Og så fester jeg det til hodelaget der. Bare bretter opp de der, og så sjekker jeg. Ja, det var rart. Ja. Det var rart å få bytt. Ja, han er ikke vant til å ha delt bytt i munnen i det hele tatt. Å nei. Ja, han har bare hatt udelt. Ja. Det her er normal reaksjon når du legger inn et nytt bytt første gangen. Og da kan det være utfordrende å se om det passer eller ikke. Ja. Men du kjenner litt da? Du får en anelse. Ja. Så på han her nå så ser du han står og holder på veldig mye. Ja. Det vi gjør da er å sette inn et udelt bytt. Dette er samme størrelsen, men udelt. Det ligger mer i ro. Og så fester vi det. Hvilken størrelse er det her? Det her er 10,5. Og det var det samme jeg prøvde i sted. Dette her er det bittet han nå er vant til å gå med, som er helt udelt trinsebitt. Og dere ser forskjell i reaksjon. Ja. Nå er det relativt mye enklere for. Så hvis han nå hadde stått og holdt på mye med dette bittet, og ikke ville slappe av, ja, men da tar jeg på Grima, så leier jeg en tur. Ja, sånn som du har det nå. Ja. Ta på Grima, og ja. Gå en tur. Ja. Ja. Det er sånn jeg tilvenner. Og så kan jeg også sette på en neserøm her, for at det her skal ligge litt mer i ro, men nå har ikke han hatt noe behov for det. Så det her er utgangspunktet sånn jeg begynner. Og igjen her, hvis vi skal sjekke er det for mye strømming her, så drar jeg den her litt nedover. Og så ser du at bitringen der, den faller bare utover. Det er ikke noe spenn i den utgangspunktet. Nei. Du ser til og med hele den her rykker ned. For hadde det vært spenn, så hadde den dotter ned. Hvis vi gjør sånn, og jeg drar, så dotter den ned. Ja. Hvis det ikke er noe spenn, så vil bytringen bare falle ut, sånn som du ser. Da ligger bytringen. Ja, så nå er det ikke noe grunnspenning her i det hele tatt. Og så sjekker vi hjørnetenner. Hjørnetenner kommer ofte fra 4 års alder oppover. Han her er bare 3, så jeg vil ikke forvente at de har kommet enda. Der var det ingen. Her gjelder det å passe hodet også, for de slenger litt med det. Der er det heller ingen. Det er sånne ting jeg må sjekke etter hvert som han vokser til nå. Og plutselig så kan det komme fram en hjørnetann som ligger i veien for byttet. Ja, og da må du kunne være oppspartet, du måtte skifte typebitt. Ja, skifte typebitt, eller kanskje heist opp. Ja. Sånn som på Unico så må jeg heist opp et takk i forhold til hva jeg kanskje ville ønsket. Fordi så på en hest så må du kunne være tilpasset og følge med litt ekstra med mer enn voksen. Ja. Ting skjer veldig mye her hele tiden. De er ikke ferdig utviklet i munnen før de er 8. De er ikke ferdig utviklet før de er 8 år. Mm. Men nesereim, hva slags funksjonen har nesereima egentlig her sånn? Den skal stabilisere bittet. Ja. Ja. Og ikke lukke munnen. Det er egentlig ikke å stenge munnen, men
sånn at du ikke får dratt bitt igjennom. Han her har jeg brukt, altså en sånn vanlig, eller gammeldags nesrem, sånn som man har på portugisisk hodelag og kjørehodelag. Og jeg rett og slett trer denne her igjennom. Sånn, og nå har jeg ikke den strammere. Du ser den her sånn. Ja, for du, når du måler nå, så måler du med to fingre her. Ja, og her kan vi til og med ta tre uten problem. Ja. Det viktigste er at den ikke flagrer. Den skal ikke være for slarkete, for da kan den irritere. Hvis den er for stram, så vil den kunne lage sår på siden her. Jeg vil også at hesten skal kunne si fra hvis det er noe som er ubekvemt, så vil jeg si at den kan gape litt grann, og gi meg beskjed om at nå er det noe feil. Mm. Men en unge sånn som dette her, han kan gå plutselig få panikk, bare ruse av gårde, åpne munnen, ta tunga ved bitt og dra. Det kan være farlig. Ja. Så det kan hende at du skal stramme litt grann, en periode. Kan hende at du skal sette på en annen type nesrem, for eksempel en laven eller en meksikansk som går i kryss. Nesrem er et hjelpemiddel. Og du skal sette det inn når du trenger det, og hvilken type nesrem når du trenger det. Men du skal ikke bare sette det på fordi det følger med hodelaget, eller fordi det ser pent ut. Nei. Du skal ha en tanke på hvorfor bruker jeg det, hvor stram trenger jeg å ha den, hvilken funksjon har den. Ja. Så på han her, så har jeg den bare sånn. Hvis han nå hadde begynt å sjekke om han kunne dra gårde, så skal han litt grann etter en periode. Så. Basicen, når vi skal tippe den til eget hodelag, ja. Det er egentlig med bitte, og jobbe seg ut ifra bitte, denne her, ikke andre veien. Så det her er regional ganske greit, og det er ikke noe press oppi her, i det hele tatt. Hvis jeg hadde dratt opp denne her nå, så hadde jeg fått mye press oppi nakken. Ja. Og da kan du ha behov for mye anatomiske utforminger og hele pakka. Har du ikke noen grunnpress, så trenger du ikke det. Ja. Ok, folkens, da har vi lært hvordan vi tilpasser hvitt, og at ikke det skal sitte for stramt, men at det skal sitte akkurat passe i munnen, mellom tennene, og ikke gi noe ubehag for hesten. Og spør hesten. Ja. For det finnes ingen fasit. Så, og det som passer best i dag, er ikke sikkert det som passer best om en måned. Ting endrer seg hele tiden, avhengig av hestens utdanningsnivå, ditt utdanningsnivå, hva du trener på. Og det kan være forskjellig avhengig av vær og føre. Blåser det mye, kanskje du skal ha en litt ekstra sikkerhet. Mm. Nå blir det kaldere, da kan de reagere på helt andre måter igjen, ja. Enn på sommeren når det er godt og varmt. Den største feilen du kan gjøre, er å gjøre samme feil hver dag. Ja. Så hvis du er flink å variere type bitt, du kan ha forskjellige typer hodelag, så bytter du belastning litt hele tiden. Da har du ofte mindre skaderisiko. Tusen takk, Helen. Nå har vi kommet til hvor viktig det er. Nei, jeg har jo ikke begynt. Sånn. Hvordan tippe?